Hvis man vil gå inn litt for et spor, så kan en gjøre sånn som dette her. Her har jeg lagt de to andre klevene fra dette dyret her i vatten, og tinet dem i vatten. Det både lukter fra bein og hår og mellomkløvkjertlene. Og så har jeg tatt vare på vattnet som de ble tinet i. Når dere ser, så er det litt sånn gromsatt. Det er fett og blod, og ja, det lukter fra det dyret. Så tenkte jeg å bruke dette her i enden. Pluss at jeg skulle legge ut noen deler underveis. Litt hår og bein og beinmarg som hundene kunne få marker. Vi får se hvordan det blir. Deler fra det her. Nå ser vi at det er hår og sen og bein og beinmarg her. Her er mye som er galt å legge i sporet. Lagt til sporstaden her. Det er stokket jeg har hørt på denne flasken her da. Så nå kommer litt væske. Markere sporstaden. Det kommer til å markere der jeg har lagt ut ja, skinn og bein og sånne ting. Det kommer til å markere. Jeg har laget litt skinn her og kanskje en benbit. Sæna bit der. En skinnbit der. Men så. Hunger. Hvis dette er spiket nå til morgen, så må jeg vente tiende hvis det er tiende litt utover dagen. Ellers så tror jeg det blir fryktelig vanskelig for henne. Så vi prøver å se om hun får det
lete opp det der. Jeg har ingen trua på det. I og med at det snødde over og frysset over. Men man vet jo aldri. Men det gjelder hunden også. Kan jo få seg et sjokk også. På den ene siden så kan jo kulda, eller kjøle været og sånn, konservere lukta. Det vet man jo aldri. Får vi se om det er nærmest. Her startet jeg. Bianca! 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 Se her. Det er en lukt her. Her har jeg lagt ut både bein og det ene man gjør. Det er en lukt her. Bianca! Så. Nå går det å gå den sporet. Finner noen spor. Bianca! Nei, må vi bruke nasen din. Er det noe her? Nei. Nei. Hva var det? Spiste opp det, du! Nei. Det var benbiten, da. Ikke her da. Det gjør det ikke. Her er noen ferske rådespår. Bianca! Kom her. Nei. Nei. Her går det sporet ut. Nå skjønner jeg ikke her nå. Nei, ikke der. Her, vet du. Her er sporet. Ja.
bare her. Ferske rådyrsporene går akkurat sammen leia. På horre og rådyr. Tror du kjenner lukta vi skal gå på? Janka? Nei, nei, nei. Nei. Det er ikke det vi skal gå på. Nei, fisk da. Var det? Var det for mye snø oppå sporet, ja? Var det for mye snø oppå sporet? Jeg ser noen blå sløyfe oppe, ja. Nei. Nei. Nei, sa jeg. Vi skal ikke følge dere sporene der. Se her. Her. Må se om du finner her, eller? Vent her. Vent her. Vi gir deg en sjanse til... Men hva? Nei! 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 Her. Her ser jeg blå sløyfe. Lukter jeg noe her, ja? Nei, bæp! Se der, da. Her, vet du. Kan det være noe her? Her, vet du. Det er noen spor. Her, ja. Det er helt umulig. Masse rådyrspor og sånn nå, vet du. Det var dumt. Finner du det her? Nei! Se om du finner her nå. Her er spor nummer to. Det får jeg hvert vel. 300-400 meter langt. Det er gud, nei. Det ble så langt som det ble. Så skal han for deg i 12 timer nå, hvert fall. Så får vi se i morgen. Hva hvis hundene responderer på? Jeg tror vi ikke skal ha noe problem. Her lager jeg et noe hår. En hår. Inn dit. Nei,
så... Ja, nå har jeg lagt to spor, og nå kan de forvente i morgen. Så håper jeg at det ikke blir veldig mange minusgrader. Får jeg se hvordan det går. Her er det i hvert fall ikke snakk om mye blod. Bare det som lukter av vattnet som kløven har ligget i. Før jeg kan konkludere med noe som helst, så er jeg nødt til å prøve med en hånd til. Da prøver jeg å se om det er forholdet. Eller om det er andre ting. Nå ser jeg at det har vært en ræv her også. Så sikkert at det er noe positivt, eller? Ta og vent litt da, Django. Kom her. Django! Sitt! Nå har jeg bare trampet mye felk her da. Hvem er det her? Skal vi prøve ja? Tror du at vi får dette da? Kanskje det er her som går inn i skogen, men litt likere det sporet her. Django! Tror du at det er litt lik her? Nå sitt! Sitt! Jeg skal vente og legge den. Nei! Hun! Nei, vent! Her er den som har vært brekt ned og kuttet ned noe. Hvorfor er den det? Her ser noe blå sløyfe bort her. Kan hende at det er veldig dårlig lys nå. Her vet du. Nei, her. Er det noe her?
Her er det bare til å kutte av. Her skal det jo være noe, vet du. Under den blå sløyfa her. Hæ? Er det noe her? Er det noe her? Finner du noe lukt? Hæ? Det var ikke der sporet gikk da. Kom her, John. Ta med rom og let litt ordentlig nå. Se om du finner sporet. Ikke der det går, vel? Nei, det er ikke gjerne en gang. Kom her, gjerne. Skal vi se på... Her, kom her. Her. Her er det noen andre som har gått og høvnet. Ikke vi skal lete etter. Her, her, John. Her. Her, må jeg. Er det noe her, så? Men det finnes bare... Der, vet du. Der, vet du, er det, ja. Der, vet du, John. Åh, flink det. Ja, der er noe. Hva var det, da? Hva var det? Her, vet du, en blå markering. Her var den, da. Nå må du finne det. Så har vi kommet til om den her, da. Det vil jeg anslå som utenkelig, men... Fryktelig vanskelig det her. Snøen har lagt seg over sporet tydeligvis.
Der, ja. Her var det, vet du. Det er spor der. Her er blåsløyfa. Her er han gården å spore. Så langt. Her er en surasfast litt, ja. Det ligger en spor av.
vet ikke jeg så ja, om det går sporet eller hva det er. Skjønne en blå sløyfe, eller? Jo, her var en blå sløyfe. Her var en benbit, da. Django, kom her. Kom her. Django. Hei, her er det noe nok, vet du. Django! Django! Kom her! Nå kan vi se. Det er ikke der sporet går i hvert fall. Her er det faktisk godt det går. Og der er blå sløyfe frem på. Her er det blå sløyfe, vet du. Ikke gjør på bærtur, jeg synes jeg må. Den er så imponerende, ass. At du ikke er helt på bærtur. Ja, der er jo blå sløyfe. Og han er der også. Ja. Der er han også. Vent, Django. Vent. Jeg har meg. Der var det noe. Ups!
det var en blåsløyfe. Ja. Hva sporer videre? Jeg ser noen ting. Sporsløyfen. Hva var dere? Hei! Hva var dere? Ja, du altså. Herregud. Ja. Du har ett år mer erfaring, du vet du, Jungert. Ja. Du har ett år mer erfaring, du vet du, Jungo. Og så var ikke fylt med ferske rådyrspor eller her da. Nei, det var det ikke. Den var god. Ja, den var god. Den var god, vet du. Ja, du er bra flink, altså. Ja, du er bra flink. Oi, oi, oi. Ja, konklusjonen er vel at jo mer erfaren, jo vanskeligere spor løser han. Altså, han fikk jo ikke noe helt blodferske rådyrspor i starten sin, eller da. Og i tillegg så gikk det sporet mer i skog. Så det var ikke like mye snø over alle deler av sporet. Så det kan jeg ha spilt inn, ja. For alt jeg vet, så kunne jeg og Bianca gått til sporet her, hvis hun har fått det. Men det er i hvert fall 24 timer gammelt. Og etter jeg la det, så ble det minusgrader, og så kom det snø opp på sporet. Og det er jo ikke noe blod her da, vet du. Det er bare sånn vatten som kløvene har logget i. Så det er ikke sånn kjempeenkelt. Og mye viring på den også. Men på et eller annet vis så skjønte han nå hva det lukte han skulle følge. Og han markerte nå de fleste markeringene underveis. Og det er bra.